Paulus, ved Guds vilje, Kristi Jesu apostel, og Timoteus, vår bror, til den Guds menighet som i Korint, sammen med alle de hellige i hele Akaia. Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi far, barmhjertighetens far, og all trøsts Gud. Han som trøster oss i all vår trengsel, for at vi skal kunne trøste dem som i all slags trengsel, med den trøsten vi selv blir trøstet med av Gud. For like som Kristi lidelser kommer over oss i rikt mål, så også vår trøst rikelig ved Kristus. Lider vi trengsel, tjener det til trøst og frelse for dere. Blir vi trøstet, tjener det også til trøst for dere. En trøst som viser sin kraft i utholdenhet under de samme lidelsene som også vi lider. Vårt håp for dere står fast, for vi vet at slik som dere har del i lidelsen, så skal dere også ha del i trøsten. For vi vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om den trengsel vi måtte gjennomgå i Asia. Den var over all måte tung, tyngre enn vi var i stand til å bære. Så vi til og med tvilte på at livet sto til å redde. Vi regnet oss alt som dødsdømte, for at vi ikke skulle stole på oss selv, men på Gud, han som reiser opp de døde. Han fridde oss og frir oss fra så svær en dødsfare, og vi har det håpet til ham at han også heretter vil fri oss. Også dere må komme oss til hjelp med bønn, slik at det fra manges munn kan lyde rikelig takk for oss, for den nåde som oss gitt. For dette vår ros, vår samvittighets vittnesbyrd om at vi har vandret i verden, og særlig hos dere, i Guds hellighet og renhet, ikke i kjødelig visdom, men i Guds nåde. For i det vi skriver til dere, ligger ikke noe annet enn det dere selv kan lese og forstå. Jeg håper at dere selv skal forstå fullt ut, slik dere jo for en del har forstått oss, nemlig at vi deres ros, like som dere vår ros på Herren Jesu dag. I tillit til dette ønsket jeg å komme til dere først, for at dere kunne få enda en nåde. Fra dere vil jeg reise til Makedonia, og derfra komme tilbake til dere igjen, så dere kunne hjelpe meg på veien til Judea. Gikk jeg kanskje lettsindig fram da jeg planla dette, eller legger jeg mine planer på kjødelig vis, slik at det hos meg skulle være både ja, ja og nei, nei? Så sant Gud trofast, vårt ord til dere ikke både ja og nei. For Guds sønn, Kristus Jesus, han som ble forkynt blant dere ved oss, ved meg, Silvanus og Timoteus, han ikke ja og nei, men ja det blitt i ham. For så mange som Guds løfte i ham har de fått sitt ja. Derfor får de også ved ham sitt amen, Gud til ære ved oss. Men han som binder både oss og dere fast til Kristus, og som har salvet oss, det Gud. Han har også satt sitt seil på oss og gitt oss ånden som pant i våre hjerter. Jeg kaller Gud til vittne for min sjel. Det var for å skåne dere at jeg enda ikke kommet til Korint. Ikke så at vi herrer over deres tro, men vi medarbeidere på deres glede, for dere står faste i troen.